Elever med ryggmargsbrokk kan ha sammensatte utfordringer i skolen, da de ofte har både fysiske og kognitive funksjonsnedsettelser. Elever med ryggmargsbrokk vil da ha utfordringer med å komme i gang og ta initiativ, og det å forstå regler som blir gitt i en aktivitet. De vil ofte kunne måtte ha hjelp til å forstå de beskjedene som læreren gir, og det å skjønne samspillet sammen med de andre elevene. Elever med ryggmargsbrokk vil kunne ha redusert evne til forflytning og tempo, nedsatt styrke og utholdenhet og koordinasjon som en følge av manglende bevegelseserfaring. I forhold til de kognitive utfordringene de her elevene kan ha, så er det da snakk om nedsatt oppmerksomhet og konsentrasjon, dårligere evne til å huske, og de oppfatter beskjeder som blir gitt dårligere eller langsommere. Når det gjelder undervisningen, så er det lurt å gi enkle og tydelige beskjeder, og gjerne gjenta instruksjonen en til en med eleven. Tilrettelegge aktivitetene på en sånn måte at eleven blir mest mulig inkludert i undervisningen. Og ved å variere arealet aktiviteten skal foregå i, og variere gruppesammensetting og størrelse på gruppa, og variere type og varighet og intensitet på aktivitetene som skal gjøres. For å tilrettelegge best mulig er det viktig at læreren har en strukturert og forutsigbar plan, og ha en tett og god dialog med foresatte, eleven og assistenten. Læreren må gi tydelige og enkle beskjeder, og tilrettelegge aktiviteten på en sånn måte at eleven med ryggmargsbrokk blir mest mulig inkludert. Læreren må tilrettelegge og variere arealet aktiviteten skal foregå i, og variere gruppesammensetting og størrelse på gruppa. Alle har krav på undervisning i kroppsøving når man går på grunnskolen. Opplæringen i kroppsøvingen skal tilpasses evnene og forutsetningene til den enkelte eleven. Dersom eleven ikke får et tilfredsstillende utbytte av undervisningen, har eleven rett til spesialundervisning. For elever som får spesialundervisning, skal det utarbeides en individuell opplæringsplan. Planen skal da vise mål for
og innholdet i opplæringen og hvordan den skal gjennomføres. Skolen skal hvert halvår utarbeide en skriftlig oversikt over den opplæringen eleven har fått, og gi en vurdering av utviklingen til eleven.